så har vi fått en gjest i posten. Ja, han har ikke kommet med posten da, men han arbeider der, altså. Velkommen, assisterende postgiropraktor Fritjof Kolbøtter. Løken. Løken? Ja, men det uttales Kolbøtter. Ja, hva vil de jeg skal kalle dem da? Ja, de kan kalle meg hva som helst. Bare ikke Gunnarsen. Hvorfor ikke det? Nei, de sjefen min. Han en drittsekk. Ja, akkurat. Men la oss si Kolbøtter da. Ja, Kolbøtter da. Var det noe right? Ja. Nå har ikke de kommet hit for å si Kolbøtter, men for å si litt om postens nyeste bankbok, ikke sant? Ja, visst. Ja, jeg visste det var en grunn, ja. Vel, fra før så har vi da den lille røde, den gamle brune og gullboka. De to første kan som kjent brukes i Norden og Vesttyskland. Den nye boka, postens lille hvite som vi kaller den, kan brukes i over 5000 land i hele verden. Flere i den tredje verden og hele 7 i den fjerde verden. Du verden! Ja, der også. De kan for eksempel bruke boken i britisk Gunilla, på hemoridene, sultelabbene, saltvannsøyene, i fransk guano, i fransk guano? Ja, og der heter mynten heten møkk. Møkk? Ja, 100 kroner er 3000 møkk, 100 møkk er 1 fjert, og 40 fjert er 1 dritt. Så har vi for eksempel da mynten heten i belgisk tango, der 1 dram, dam, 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 er lik 100, dararara, som er 14 norske kroner. Nettopp. Så har vi da Jugoslovakia, der 100 kroner er 1 løgn. Er det sant? Nei, det er løgn. 100 løgn, derimot er 1 sant. Videre har vi Folkerepublikken Biri. Hva er myntenheten der da? Der er det mynter og sedler. Ja, nettopp. 50 sedler er en mynt. Så har vi da Dolly Parton da. Er det et land? Nei, det er en amerikansk sangerinne med digre pupper. Ja, men hva har hun med den hvite boka å gjøre? Overhovedet ingenting. Nei, men tilbake til boka, Kolbøtter. Er det andre fordeler? Ja, bevares. 75% renter og ubegrenset med gebyrfri uttak. Man får i stedet 5 kroner per uttak. Eller en bil. Eller en bil? Ja, mange foretrekker det faktisk. Ja, nettopp. Dette høres utrolig ut, Kolbøtter. Når blir denne boka tilgjengelig for publikum da? Ja, det er det som er det triste. Kanskje aldri. Aldri? Nei, regjeringen er imot. Ja, så. Og ledelsen er imot. Ja, vel. Og Gunnarsen, min nærmeste sjef, den drittsekken er imot. Akkurat, så alle er imot. Og nei, ikke alle. Alle mine venner er for. Ja. Mor er for. Ja. Og flere tilfeldig forbipasserte på gaten er for. Ja, jeg skjønner. Men på posten er det bare de som er for. Ja, det var derfor jeg fikk sparken. Mistet de jobben? Ja, det gjorde jeg også. Også? Ja, men først og fremst så fikk jeg sparken. En fin rød sparkstøtting man får når man slutter. Aha. Med et lite messingskilt der det står hvem man har fått den av. Jeg fikk sparken av posten, for eksempel. Vel, takk for at du kom, Kolbøtter. Det synes jeg de skal gjøre.